Ja. Ja. Skal det være en bergenser? Ja. Ja, kan det godt. Det er nemlig sånn nå at breakdance faktisk blir OL-gren fra og med i år. Og Daniel Grindeland, han har et sterkt ønske om å konkurrere med flagget på brystet i Paris. Og han er, jeg vil si, han er ganske godt forberedt. Tusen takk. Velkommen hit. Tusen takk for det. Altså, når vi viser de klippene av deg, så sitter Bård sånn... Ja, det er noe av det tøffeste jeg vet om. Det sier jeg ikke bare for at jeg får betalt. Men nei, det synes jeg, fordi jeg har ikke sjans. Jeg kunne aldri gjort det. Jeg husker at vi før, når hvis meg og Bård kom til et sted der folk begynte å danse, så kunne vi liksom en av oss legge seg ned på ryggen, sånn sånn, og så den andre spinnet rundt. Det var liksom løsningen. Ja. Det nærmeste breakdance. Vi hadde ikke så mange venner. Nei. En slags fattigmanns backspin. Absolutt. Ja. Da er liksom denne mannen på et litt annet nivå. Og det er, altså, jeg kan liksom ikke fatte hva slags kraft og sånn energi som er i den kroppen. Har du alltid vært sånn? Har du alltid vært eksplosiv? Ja, så jeg vil jo si at jeg har siden jeg var liten bare hatt litt for mye energi. Mm. Og tidlig så var jo det et lite problem. Sånn i barnehagen så drev jeg og puttet energien inn i å slåss med de andre barnehageelevene og slåss med barnehagetanten. Og så prøvde jeg å stikke av fra barnehagen en dag, og så når hun kom for å hente meg, så kastet jeg en stein i hodet på henne, så hun måtte på legevakten og sy. Ok, det er litt mye energi, ja. Ja, det er litt mye. Ja. Og det fortsatte egentlig ut på skolen. Det var liksom å sitte og riste i timene, ut i friminuttet, løpe rundt i gangene, stjele skolemelk. Så de ble ikke sjokkert når jeg fikk diagnosen ADHD i 4. klasse. Mm. Ble du stemplet som problemunge? Ja. Ja, jeg ble egentlig ganske tidlig stemplet som en sånn problembarn, med mye energi. Mm. Ikke ufortjent, men jeg kranglet mye med lærerne, gjorde mye ugang, og det her pågikk egentlig ganske mange år, både på barneskolen, ungdomsskolen, og så ble jeg sendt på en sånn alternativ skole, da, for de som ikke passet inn i en vanlig skolehverdag. Ja. Men hvordan var det da? Du, det hjalp ganske mye. Ja. Da fikk jeg hjelp til å få ut energien. De sluttet å kalle meg problembarn, og så begynte de å verdsette styrkene mine, da, så var å være veldig fysisk aktiv. Og kritiserte da ikke disse svakhetene som jeg sitter i ro i klasserommet. Du, kan du huske første gang du skjønte at det var noe som heter breakdance? Ja, det var et talentshow på skolen. Ja. Der det var noen som sang og noen som trylte. Og så var det noen som gjorde noe de kalte for breaking. Mm. Jeg hadde aldri sett det før. Det var noen som gjorde noe greier med armene. Det var en som spinte rundt på ryggen. Tok en sånn backspin, mm-hmm. Sånn som dere kan. Ja. Kanskje det var dere så. Mm-hmm. Og etter jeg så det, så tenkte jeg at det er det kuleste jeg har sett. Det skal jeg begynne med. Ja. Der og da? Ja. Altså, jeg hadde prøvd alt de hadde av idrett på Sotra, da, som jeg er fra. Jeg hadde prøvd fotball, håndball, basketball, bueskyting, sjakk, speideren, altså alt. Og så dette her, og fant ut at dette skal jeg begynne med. Så jeg fant et lokalkurs, ikke så veldig langt fra der jeg bodde. Og jeg husker når jeg sto i døråpningen inn til det kurset, så var det litt som å gå gjennom det der skapet i Narnia. Det var, jeg kom inn i en helt annen verden. Det var rapmusikk på høyttalerne. Det var en som spinte på hodet, en som sto på hendene og en som gjorde saltoer. Og så kommer han ene bort, gir meg en high five, og så lærer han meg å breake. Og da... Ja. Så da fant jeg ut at dette her, det er det jeg skal gjøre. Men altså, du var jo da problemgutten veldig lenge på skolen. Men så klarte du allikevel å... Og altså, da dere var ferdig med videregående, så gikk du ut som beste gutt i klassen. Hvordan fikk du til det? Altså, jeg begynte jo å breake, og breaking er jo
tror det eller ei, ganske vanskelig. Så hvis du skal lære deg et triks eller et eller annet sånt, så må du terpe og du må øve. Og det er jo det samme med skolen. Så etter å ha skjønt det i breakingen at ting kommer ikke gratis, du må jobbe, du må ha litt disiplin og gjøre noe for å faktisk få det til, så hadde jeg et par verktøy å hente derfra som jeg da også kunne ta inn i skolen. Så jeg drev jo på meg. Jeg klarte ikke å konsentrere meg så lenge om gangen. Så la oss si 10 minutter om gangen var det jeg klarte å konsentrere meg. Og da skryter jeg på med 5. Ja. Men da konsentrerte jeg meg 5 minutter i klasserommet. Og så spurte jeg om jeg får gå på toalettet. Så gikk jeg ut og breaket litt i gangen. Fikk ut litt energi. Tilbake. 5 minutter til. Og så 5 minutter på bussen på vei hjem. 5 minutter før middag, etter middag og før jeg lå meg. Så var det fag og dans og fag og dans og fag og dans, så ble det bra liksom? Ja. Rett og slett. Ja. En bra oppskrift. For alle de der ute som kanskje har ADHD og problembarn, som går og venter på sin sånn, der fikk jeg, det var bueskyting, eller ja. Liksom, hvordan kjenner man at dette liksom, dette klar, var det sånn at du ikke klarte å la være, eller var det sånn at du bestemte deg for at dette skal jeg bare få til? Det var litt det at breaking er ganske fritt. Det er ingen regler i breaking. Så når jeg er og breaker, så kan jeg bestemme hva triks jeg har lyst til å gjøre. Jeg kan bestemme om jeg har lyst til å gjøre triks, eller bare fotarbeid, eller gjøre hva som helst. Og litt av greien er at du skal finne din egen stil, du skal finne din egen touch på alle på en måte trinn du gjør. Og da hadde jeg en mulighet til å være fri og være meg selv. For på skolen så var det regler, idretten var det regler, hjemme var det regler. Men akkurat når jeg breaket, så hadde jeg muligheten til å bare være Daniel og gjøre det Daniel hadde lyst til. Så det var det som fenget meg mest. Så det var et digg sted å være på en måte for deg? Ja, det var litt sånn som noen drar og mediterer, og breaking er ganske sånn teknisk krevende. Så når du holder på å breake, så er du så liksom låst i øyeblikket at alt annet bare forsvinner. Så det er en slags meditasjon, kan jeg si. Har dere sånne greier hvor dere blir helt borte? Sånn. Ja, men ikke på samme måte. Jeg er jo liksom misunnelig på det fokus når du endelig finner din greie, da, at du liksom låser deg sånn... på en måte bli inn i din boble. I hvert fall når det er så konstruktivt, så det er det. Ja. Men altså, det ligger jo enormt mye arbeid bak. Er det en eller annen sånn, du vet, et sånn grunnøvelse, et trikk som man må kunne? Som du, kan du huske liksom det der, ja. Gå fra ikke få det til å få det til? Ja, det er et grunntrikk som er kanskje det vanskeligste grunntrikset, og det kaller vi for air flare. Og da står du på hendene, og så hopper du på en måte 360 og lander på hendene igjen, da, mens du på en måte går rundt i ring. Så jeg øvde jo på dette her i... Ja, det. Og det her øvde jeg på i årevis. Så han klarte kanskje én, og så klarte jeg 1,5, og så klarte 2, og så plutselig en dag så bare klarte 7 stykker. Og da var det en eller annen kobling som bare funket, og så etter det så har jeg kunnet det trikset. Ja. Men altså, dere har jo også holdt på med mye sånn, altså, det er jo fysisk krevende greier dere har puttet i nå. Oppi taunene, ja. Tissue-taudansingen din. Ja, ja da, for all del. Men det skal jo ikke så mye til å imponere, for man tenker, åja, driver med det, det bør han jo ikke, og så er det litt gøy. Men hvor mye terpet du da, for å få til det greiene der? Nei, da, jeg leide en gymsal, og så var det sånn hver helg på en måte, et halvt år, tror jeg. Det var gøy, for første gang vi hadde trening, så hadde ikke vi bestemt oss for hvem som skulle gjøre hva, sant? Så gikk vi bort sånn, så kom hun av instruktøren og så hengte opp det der tauene sine. Og så var det sånn, ja, du får prøve da. Og så, jeg husker ikke hvem som gjorde det først, men sier Bård gjorde det først, og liksom, åpne! Sånn. Og så kom jeg bort, og så skulle jeg prøve å dra meg opp, og så bare, nei, det blir du. Ja, men du fikk skjello. Jeg fikk skjello. Ja. Men det som Daniel driver med, det er jo på en måte noe jeg alltid har lyst til, for jeg er så sinnssykt stiv. Altså, jeg er jo helt... Dette er maks for meg. Og hva tror du... Hvor lenge måtte vi ha jobbet sammen? For at det blir litt gøy å se på. Hvor lang tid hadde du trengt med meg før det blir litt gøy? Men du burde jo... Altså, gøy hadde vi fått til på en dag. At vi hadde hatt det gøy, ja. Ja, ja. Men for at noen som kom og så på tenkte, wow, air flare. Ja, oi, ja, det kunne jo tatt litt tid, men... Jeg tror det er derfor jeg elsker det sånn, for jeg vet at det toget har gått for meg. Det er uoppnåelig. Det er uoppnåelig. Ja. Jeg er blitt for gammel. Åh. Du har holdt på med dette her i snart 20 år, og så vil du altså nå til OL og konkurrere. Og da er det alltid i battle, altså alltid i duell. Når man konkurrerer. Hvor mye planlegger du da? Har du liksom tegnet opp hva du skal gjøre?
sånn at det skal være best mulig å vise alt du kan? Ja, altså jeg har et repertoar på mye forskjellige kanskje sekvenser eller enkeltriks. Men det som er med breaking er at du vet ikke hva musikk du får på forhånd. Så det kan være en jeg aldri har hørt før. Det kan være en jeg kjenner til. Det vet man ikke før man står på gulvet og du har sånn 3 sekunder før du skal ut og vise. Og da gjelder det å tilpasse repertoaret. Altså det er en dans, ja. Så du skal tilpasse repertoaret ditt til å passe best mulig til musikken. For det å gjøre vanskelige triks og sånn, det gir ingenting med mindre det er noe som passer til musikken. Så du kan ikke øve inn et sånt helt sett og vite at ok, hvis jeg gjør dette her, så vinner jeg. Det går ikke an. Visste du dette? Nei, jeg vet ingenting av dette. Men jeg lurer veldig på sånn, hvordan du... Hvor mye har du å si, liksom? De forskjellige låtene, hvor mye endrer det? Nei, altså, låter går jo forskjellig, så det er kanskje forskjellig tempo, det er kanskje forskjellige highlights i musikken, noen går ned før det går opp igjen, og hvis du kan da tilpasse dansen eller det du gjør til at det passer, så kan du klare liksom å dra publikum inn i sånn øyeblikk som er bare her og nå. Og det kan bli ganske intenst, fordi at av og til så kan du lande et eller annet triks perfekt på musikken, som er helt sånn, ingen ser det for seg, og da kan det være nok til å skifte hele battlen over på din side. Er det på samme låt? Er det liksom en låt som går... En låt som går, og så danser du litt, og så danser han litt, og der var låten ferdig? Eller er det du... Ja, nei, så hvis vi konkurrerer da, så starter en av oss. La oss si jeg starter. Ja. Så kommer jeg ut på, gjør soloen min, og sier sånn, ok, nå er det din tur. Okay. Og så kommer du ut på og svarer til samme låt. Ja. Og så når du er ferdig, så dømmer dommerne. Og da er det 9 dommere. Det kan bli 5-4 til deg, så vinner du 1-0. Takk. Nå kjenner jeg at jeg blir gradvis mer imponert på hver ting du forteller. Ja. Dette er helt nydelig. Oh. Når er datoen? Når vet du om du skal til OL? 23. juni, da er siste kvalifisering ferdig. Så nå er vi bare 40 stykker igjen, og vi skal gjennom 2 kvalifiseringer, og de beste 10 av etter de 2 kommer videre til OL, som er 9. og 10. august. Det er altså i august at det skjer. Jeg kjenner at jeg har fått en ny favorittidrettsgren. Ønsker deg lykke til. Håper du blir kvalifisert. Og så gleder vi oss også veldig mye til mer Ylvis mot Ylvis. Tusen takk. Kveldens neste gjest, han får